Jeg har snoket med bilen til verdens beste Sigrid Bonde Tusvik, og jeg er mildt sagt rystet over hva jeg fant. Jeg kødder ikke. Langt inn i sjela. Se på det. Du har fått en melding. Det kan vi sjekke først. Hvem er det fra? Klubb Vita. Det var kjedelig. Tilbud på Vita. Det var dritkjedelig. Ja, det var litt kjedelig. Du har jo ekstremt mange kjendiser, kan du tenke meg. Se på, her Siri Kristiansen. Solveig Kloppen. Elsa. Dette gøy. Rett på venten av Kirsjo. Jeg elsker sånne bilder. Der ja. Så der ja, der er du. Der er jeg, ikke sant? Med tvungen midtskilt. Og Elsa har et nakenbilde av meg der inne, faktisk. Nei, se der! Du ser litt ut med en mann der, ser du som en 17-åring som er på russebuss. Else skulle si til vennene våre, vi skulle møte Benedikte og Siri Kristiansen nede med frokost, og sier Else, det en gutt på rommet mitt, dere må vente. Så her har jeg selvaste selv i Donald Trump. Badedrakta. Ok, jeg må bare se hvor mange kjendiser som du liksom ringer. Lisa Tønne. Fy faen, her er det mye Lisas, ubesvart. Jeg tar ikke telefonen. Er du dårlig på å ta telefon? Jeg har telefonangst. Har du det? Notater? Ja. Bra demokrati. Mamma til Mikael? Mamma til Michelle skulle egentlig sånn, men så ble det Mikael. Lille Meister. Er det notater til poddet også? Ja. Det var veldig mye mamma til Michelle. Ja, det er veldig mye mamma til Michelle der. Oi, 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 oi! Det er det sjukeste jeg har sett. Hvor er rumpullet? Er det rasshølet ditt? Det er det nye rasshølet. Er det rasshølet ditt? Men det er ikke grodd enda. Kom Jens ut av på en måte hele dette området? Han kom ut av hele området, så det måtte lages nytt på. Kjente jeg meg litt sånn, nå kommer mamma-mobilen, ikke sant? Ja, nå er det akvarium, unger foran bygg. Ja, det er kjent. Jeg blir helt søysemamma. Ja, jeg sitter i kirken, så jeg prøvde å lære Jenny hvordan man oppfører seg i kirken. Da lærte jeg henne det. Vet du hva, der synes jeg du er så søs. Helt nydelig. Der er jeg en liten, bitteliten korgutt. Det er elfesten, der holder jeg på ganske mye med Magnus. Der leverte du, Sigrid. Se der, ja. Magnus Stefan. Helt nydelig. Se på de øgsa til Lisa, jeg klarer ikke å se. Ikke bare øgsa, One Piece nå. Jeg synes jo det er forferdelig. Der kommer den der forpurte ferien dere har til Frankrike hvert år. Ja, dere snakker mye om den. Martin Beyer-Olsen. Odd Magnus Williamson. Alle røyker sigar. Og alle røyker sigar. Her er gruppebildet. Ja, gruppebildet. Det er alltid gruppebildet. Rolig gruppebildet. Det er julebildet. Ja, det er julebildet i år. Og se hvem som på en måte... Og det er jo eksen din i tillegg. Ja, og de slekte jo på Henrik, ikke på Martin. Martins er liksom ok. Mens de tre er så søte. Ja, og her sitter Julie Andem. Hun er nedbrutt. Nedbrutt, og Henrik prøver å løse situasjonen. Men der var Henrik veldig pen. Å herregud, Martin i bare overkropp. Martin Jøndal i bare overkropp, folkens. Dette her er et syn... Nå, gud, det er meg! Det var det! Jeg skvetter hver gang. Sigrid, det fitta og det rasshøl var nok for meg, altså. Jeg er i en slags krise. Men altså, går det bra med deg, eller kommer du til å ikke få sove? Det må ha vært vondt å føde hodet ditt, da. Du har en veldig stor hode. Jeg har en veldig stor hode. Ingen hos på kinnet. Åh, det var koselig at du snukket med Windy, Sigrid. Ja, men jeg er fortsatt rystet over det bildet. Jeg våkna på natt av en sånn, liksom, jeg var så redd for at den glufsa liksom skulle plutselig komme på meg på natta. Ja, og for de som ikke har fått med seg det, så har jo Sigrid vært veldig åpen med at når hun fødte siste mann Jens, så ble det litt av ulykke, så det rakna fra tyst til rumpe. Øvredås til nederst rumpe. Så det har vært litt operasjoner, og du kom rett inn i det området der. Ja, det gjorde jeg faktisk, og jeg tenkte bare sånn, Gud av meg, I'm so glad I'm gay. Men det skal også sies at Sigrid har sammen med Lisa Tønne, som har podcasten Tusvik og Tønne, de har show på latter om dagen. Ja, Tuss og Tønne show. På oppdragelsesreise. Vi har vært og sett på det begge to, hva synes du? Helt nydelig, jeg lo. Jeg sa til Trine, kollegaen vår, liksom, før vi gikk inn og bare sånn, jeg ler aldri på sånne show, jeg ler aldri, jeg kødder ikke. Satt og lo hele altså, det er bare sånn noe etterliggende med til Marit, og når de synger og danser og holder på, det er helt nydelig, og når de snakker om fedrene sine. Ja, altså, jeg synes jo det, som er liksom utvannet trønder, og synes det er veldig gøy når Lisa Tønne snakker trønder og paroderer sine egne foreldre, da ler jeg meget godt. Da ler jeg meget godt. Men du, helt til slutt, var det den dreieste mobilen du har vært inne i og letet på noen gang? Absolutt, altså, der fant jeg så mye greier om kjendiser, om pupper, dåse, og som, altså, det var helt fantastisk å duppe meg selv inn i Sigrid Bonde Tusvik sin mobil. Ja, rett og slett, jeg tror konklusjonen er hjerte til Sigrid Bonde Tusvik, og nydelig at du snukket med mobilen hennes. Du må ikke slå meg så hardt hver gang, Morten. Unnskyld, Vegard. Nei, det er bare til det.